oppsettet slik som vi har det her, og alle disse finansielle markedene. Vi må også igjen huske på at det et utrolig mangfold av varer, og som jeg kaller mer commodities, commodity markets. Og det er blant annet en av de er jo strøm, ikke sant? Og der er jo Skandinavia veldig langt fremme. Og det eneste markedet vi har for fisk, det er vel dette som vi har på fishpool i verden i dag, det er vel også en commodity. Okay. Så vi er rimelig godt fremme, og vi har bra både på fixed income, equities har vi, opsjoner har vi, swapper har vi, swaps, selv om vi ikke har dekket det så veldig grundig her så langt. Men det er omtrent som futures, termin, men litt mer langsiktig, fra 1 til 5 år. Så swapper er ofte det som blir betegnelsen når det strekker seg over 1-årskontrakter. Disse kontraktene er da basis for slike finansielle markeder, og det er det vi i hovedsak skal forholde oss til. Pass oss på at vi har et forhold til det. Dere vil helst ikke komme bort til det forhold senere, uansett. Kommer dere ut i næringslivet, så mener jeg det at uten innsikt i disse markedene, så bør du ikke bli toppleder i et selskap heller. Fordi det er noe med strategibygging i et sånt selskap, og en strategi uten tilknytning til slike markeder, ja, da må du passe deg, for da har du ikke du oversikten. Da bør du ikke gå der heller. Så strategisk styring, eller strategisk planlegging og finansielle markeder, helt essensiell sammenheng. Det er jo uansett om du også er ganske liten. Da går jeg tilbake igjen til det vi hadde sist på renta, og det henviser da først til disse, ja, overgangen fra termin, altså yielden, til spotten, og også henvisning til denne oppgaven her, som kan man se litt på. Og da ser dere, kan dere overgå fra termin til spot selv. Og der står løsningen på. Jeg gikk gjennom den sist på onsdag, for de som var interessert. Og de som da ikke var her, må gjerne forhøre seg litt med det som var her. For jeg får ikke tid til å gjennomgå det en gang til i dag, for da har vi fokus på oppgave set 2. Der fikk vi strukturen, og som dere ser, når terminstrukturen er fallende, literene fallende, så faller spotten enda mer. Og det motsatte vil skje hvis terminstrukturen er stigende, så vil spotten stige enda mer. Det er den klassiske løsningen. Og det avsluttet vi med, så gikk vi over da til den finansielle beslutningen som ligger til bedriftene. Og vi var enige også om at finansieringsprosjektene ikke skal ha noen positiv innover i. Ja, vi var vel ikke enige. Men dere har vært fortalt det. Men dere må være klar over det når dere får billig kapital, sånn som Innovasjon Norge, som jeg sa også sist, da kommer det en positiv innover i, ja, på finansieringen. Om andre ord så kan du da flytte et realprosjekt over fra å være negativt til å bli positivt. Men da må dere se at det er en feilallokering av kapital også. Men det går under begrepet distriktspolitikk. Sånn. Dere får ta og vurdere det. Sånn. Vi var også enige om at dette var de valgene vi hadde for å skaffe oss egenkapital. Jeg skal komme til fremmekapital straks. Men dette er valget du har, både ved nystarting og aksjeutvidelse. Så merker dere at en privat plassering kan du gjøre begge deler, også ved nystarting. Det som er vanligvis, og som er mest omdiskutert, eller mest diskutert i alle fall, det er når dere går første gang på børs. Og det er offentlig emisjon. Det kaller det en initial public offering. Og der er det ganske store gevinster å hente. For i alle fall så har vi noen gode eksempler på det. Det behøver ikke gjelde alle. Men i Norge så har det en litt annet system enn andre land, og det prøver å bygge opp en sånn bookbuilding process. Men vi skal ikke gå inn på den. Så det vi hadde likevel diskutert, det er vel aksjeutvidelse fra et selskap som allerede er. Og da er det en ting som vi skulle bare nevne så vidt for dere.
som er vesentlig. Husk på dette med at gamle aksjonærer skal holde skadesløse for en ny emisjon. For en ny emisjon dermed så får de tegningsrette. Og da blir det opprettholdt nivået på verdien med de nye aksjene. Så hvis du selger nye aksjer, så får du med også salg av en tegningsrett. Slik at du til i sum kommer bra ut av. Og den tegningsretten, den diskuterte vi der, og fikk på plass, og hvordan den så ut. Og vi har vært enige om at det til syvende og sist var rimelig enkel, den siste elementet der. Fordi at det er bare differensen mellom den gamle kursen, KM, minus KN, som er emisjonskursen, delt på et forholdstall, 1 pluss hvor mange nye du får i forhold til gamle. M over N. Og når du får den, så er dette her veldig greit å beregne tegningsretter. Og her har du et lite eksempel på hvordan vi beregnet det, slik at du kan selge den tegningsretten. Så hvis du skal få lov, hvis du ikke har vært eier før, og du ønsker å kjøpe denne emisjonen her, så må du også kjøpe tegningsretten fra den gamle aksjonæren, før du får kjøpe den nye. Så det blir en emisjonskurs på 120, ja, den må du betale, men du må også betale deg 10 på tegningsretten til den gamle aksjonen. Så det blir, koster deg 130. Da er du ute av, da har ikke du vært i selskapet før. Er du en ny mann, så slipper du unna, da kan du selge den tegningsretten. Hvis ikke du selger den, så kan du kjøpe til emisjonskursen. Men det koster deg da egentlig 130 da også. Sånn? For da får ikke du deg 10 kroner på tegningsretten. Ok, da var den sagt, og så snakket jeg litt om oppgaver. Jeg gikk rimelig kjapt gjennom det første. Dette med kapitalmarkedet, det sier vel seg selv. Vi vet hva poenget med kapitalmarkedet er. Det er den skyen der ute, ikke sant? På det effisiente settet. Og det kapitalmarkedet representerer den skyen. Fordi du har veldig mange verdipapirer som blir omsatt her. Så blir det da til at investorene bygger portefølje på basis av den skyen, og vi får et effisient sett. Og det ene punktet vi finner, når vi trekker en linje fra den risikofrie renten ut i skyen, slik at vi tangeringspunktet kommer fram, det danner da grunnlaget for den markedsavkastningslinjen. Mal, der vi har R og beta langs aksene. Og da vil alle som ligger i M, vil være representert langs den linjen. Likviditet. Vil si noe der? Det er rett og slett å få inn, i og med det informasjon prisene lever av, så er likviditet en sånn informasjonsbærer. Men i gang du handler, så gir du fra deg informasjon, ikke sant? Så dermed så slipper du informasjon inn mot prisene, og da vil prisene med god likviditet alltid være på sin plass. Det som er kritisk, det er når du har slike selskaper som gjelder, som ikke var omsatt. Ja, det var omsatt en gang i måneden. Det er krise. Da bør ikke de være der. For når de først beveger seg, så hopper de kanskje 20%. Og da vil folk bare flytte ut av slike verdipapirer. De har ikke tillit til det. Diversifisering. Ja, den er skyen igjen. Portefølje. Hva sa jeg om det? Jeg sa det at det eneste du får kompensasjon for, det er hvis du da sitter med en komplett markedsportefølje. Så det er kun systematisk risiko, altså ikke diversifiserbar risiko, du får kompensasjon for. All annen risiko kan du diversifisere bort ved at du sitter med mange verdipapirer. Så har vi med oss også spredning, desentralisering. Det skulle ikke være noe problem at vi sitter i Molde, eller Trondheim, eller Oslo, og eierskap. Informasjon er vel ikke noen problemstilling lenger, med dagens internett og de tekniske løsninger som vi har. Så spredt eierskap er viktig. Og det kan godt være med at du også geografisk spredning med for at du får bedre informasjonsflyt inn mot papiret. Og renovasjon, jeg sa jo litt om det,
Det er rett og slett å fjerne dødkjøtt, ikke sant? Og hva er dødkjøtt? Dårlig ledere til selskapet. Stort sett ledelsen som blir her angrepet. Så dårlig ledelse medfører det at du blir kjøpt, ikke sant? Da har ikke verdien den han skal gjøre. Og det klassiske eksempelet var jo Aker i sin tid. Når det var kjøpt av Røkke. Det var full av penger. Hele selskapet. Og hvis dere lærer dere det følgende. Hvorfor i all verden var ikke det pengene utlevert som utbyttet eierne? Nei, det lå i selskapet alt sammen. Hvem som fikk fatt i de pengene? Ja, for den som hadde ressurser til å gjøre det, og hadde med seg fra utlandet, han fikk tak i Aker. Og det hadde jo en fantastisk... Det var jo en kiste av penger. Men det var greit. La oss den ligge litt. Renovasjon betyr at dårlig ledelse skal vekk, og det betyr at vi kan skifte det ut. Hva det betyr? Hvordan skifter vi det ut? Jo, det er ofte ved at eierskapet endrer seg. Kjøpes opp, altså. Og når du sier det er dårlig ledelse, så vil stort sett også verdien falle, og dermed vil selskapet komme på billigsalg, ikke sant? Kursene faller blir underpriset og ligger over MAL, eller Security Market Line, markedsavkastningslinjen. Dermed så skal prisene opp. Nå kommer han ned på linjen. Derfor har jeg ofte sagt at alle selskaper som ligger over den linjen, det er et godt kjøp. Og dermed så må jeg gjerne sjekke det, se om dere klarer å finne det. Ok. Likevel så må dere huske på pecking-rådet. Jeg har sagt det her at det er en veldig grei måte å tenke på. At hvis det er snakk om å skaffe seg kapital, så egenkapital er vel den som kommer til slutt. Selv om jeg nevner den først. Så det du gjør ofte bedriften når de skal investere, jo, de bruker de midlene de har med overskudd hvert år. Tilbakeholdt overskudd. Ser dere hvorfor det ikke blir utbetalt utbytte da? De bruker det igjen på en reinvestering. Og da må vi si følgende, at da må vi forvente det at reinvesteringen gir avkastning tilsvarende internrenten. Da er investorene ok. Men ellers sier jeg, merkte dere det? Så kommer da gjeld, resten, og til slutt egenkapital. Så det er et pecking order. Altså du plukker det etter hvor lett det er tilgjengelig. Og så nevnte jeg sist til dere XXL, hva de måtte betale for å gå på børs. Så det er ikke bare å skaffe seg egenkapital. Det er dyrt. Derfor så blir det brukt i en sånn rekkefølge, sånn som det er. Men jeg tror... internasjonale selskaper er bedre i den aktiviteten der enn en del norske selskaper der de ikke bruker egenkapital som en buffer, altså. Ut og inn, utbytte, tilbake igjen, egenkapital inn igjen, sånn. Det kan dere ta hensyn til. Ok, der var vi sist. Da har jeg brukt alt for mye tid allerede. Jeg skal snakke litt om fundamentalistene. De tekniske gutta, de får bare ligge. Så det jeg vil prøve å snakke litt om i dag, det er vel rett og slett en forlengelse av kapitalmarkedsteorien. Og basis for verdisetting av selskapet. For det er jo verdisettingen som er viktig for deg om du skal kjøpe selskap eller ikke. Og vurdering av hvor godt det er. Og da er vi tilbake igjen i økonomiske variabler. Fundamentale variabler, hvor gode disse selskapene er. Og da må dere også ikke glemme at det er ofte knyttet til bransjer det her. Og vil dere se at noen bransjer er mer suksessfylte enn andre. Og det vil dere se for eksempel med det tidligere på 2000-tallet. Frem til 2000 så var jo IT veldig populært. Det var en veldig stor rekruttering mot det, og det voks, og plutselig så smalt det. Og nå er det jo ingen som studerer IT. Heller ingen som du har ikke fått den opp igjen på den nivået som han var. Så IT den gangen, informasjonsteknologi, så fikk vi kommunikasjon, telefoni, mobiltelefoner. Jeg har ikke det her med meg. Så har vi
med sånn biologisk industri, altså farma, sånn som Pfizer, Novo og så videre. Og så du ser at det går i bølger. Så studer gjerne bransjer. I Norge har det en bransje som har vært veldig suksessfullt så langt, olje. Nå er det slutt. Den som kjøper Statoil nå, må jo være på jorda. Det er jo slutt på å finne olje. Og olje vil jo ingen ha, hvis de slipper det. Så den som er forutseende nok i dag til å finne seg fornybar energi, til en billig penge, ja, hva har tyskerne etterpå sagt? Ja, alle atomkraftverk skal vekk. Hva med kull da? Ja, kull skal vekk. Miljøhensyn og så videre. Så hvorfor bygger ikke vi mer vindkraft enn vi har? Nei, fordi vi har rett og slett for dyrt å investere i det her. Det vil ikke bli lønnsomt. Og så har jeg håpet på at de grønne sertifikatene som de selger skal gi deg mer merverdi, slik at dette skal bli lønnsomt. Og det har det slett ikke blitt. Bare gå inn på Nasdaq OMX og se prisen på et grønt sertifikat. Se på prisen på karbon i dag. Det er jo nesten lik null. Følg med på sånne ting som det der. Og da kan politikerne sitte og snakke der de vil. Har ingen betydning. Hvem er det som styrer denne mekanismen da? Tenk gjennom det. Her er blant annet på ICE i London, vice.com, så har du prisen på karbon. Han lå på 15-20 euro i mange, lang periode. Nå er han ned på 5. Hvilket signal gir det? Ok, vi går tilbake til det vi begynte med. Vi går tilbake til økonomisk variable. Skal vi studere det litt? Og så har vi en situasjon som ofte baserer seg på en slik analyse, fundamentalistene. Baserer seg først på at du ser økonomien først. For så, som jeg allerede har nevnt til dere, ja, hvordan er økonomien nå i verden? Ja, det eneste som har gått bra, det er jo India og Kina. Nå går jo det også adundas, ikke sant? Det er også ikke bra. Eller adundas, det er jo feil ord, ikke sant? Men det går i hvert fall ikke så bra. Og Europa er jo nede. Det er utgangspunktet. Så må dere kjøpe bransjene. Uansett hva økonomien er, så vil det være noen bransjer som gjør det bra. Hvis dere følger med på Oslo Børs, New York Stock Exchange, all time high. Aldri vært så høy. Må vi følge med. Dere kan lese veldig mye av slike ting som det er. Og så går vi ned på bedriftsanalyser. Da snakker vi om regnskapsanalyser. Og det er, da snakker vi om verdisetting av enkeltbedrifter. Det er egne prosesser for det. Prosedyrer for det. Og det, vet du hva jeg bruker da? KPM. De aller fleste bruker KPM i dag for å prise et selskap. Det er et eget fag i bacheloren deres som heter verdisetting. Finansregnskap og verdisetting. Der dette blir kjørt for dere. Da kommer KPM igjen. Men så vil dere få noen sånne småting om opsjoner også. Men det får ikke dere her. Bare en liten touch av det. Og så, hvordan gjør vi det i disse her verdisettingsmodellene? Og da har vi KPM. Og det er det vi kaller ofte sånne inntektsmodeller. Det er KPM. Men det er en ting til vi kan bruke her, som er lett for oss å bruke, for vi har muligheten til det. Det er verre med sånne substansberegninger og likviditet i aksjen. Det er ikke så enkelt å bruke i det sånt kurs som det her. Det må vi bygge litt på videre for å bruke. Men det kan hjelpe å bruke dividenden. Og det vil si utbytte. Men da må dere igjen merke dere at jeg snakker ikke om tilbakeholdt overskudd.
Jeg forutsetter da at det skjer en dynamikk her mellom utbytte og tilbakeholdt overskudd som fungerer. Det må ikke bli slik at enkelte aksjonærer, sånn som Apple, de leverte ikke utbyttes før Steve Jobs var død i 2012, tenker jeg. Han var vel første år med de utbytte i Apple, var vel i 2013. Det var første år de leverte utbytte. Det betyr at de sitter og holder tilbake en store mengde kapital. Apple var en pengekiste, det også. Hva gjorde de med de pengene? Noen av dere som vet det? Hvilket fantastisk bygg bygde de seg. De kalte det et Space Ocean eller noe sånt i Kalifornien. Et kjempekontorbygg. Ja. Gå bak og se. Det samme som været. Det var nesten like galt som han som bygde seg selv et mausoleum. Sånn. Han som drev Petro Gulf Oil eller noe sånt. Det var noen år tilbake. Sånn. Og da ser du en leder som ikke fungerer. Han bruker pengene på seg selv. Ikke til eiernes beste. Og det forutsetter vi. Ikke sant? Ledelsen har ingenting med det å gjøre. Det skal presentere resultatet. Så det jeg skal snikke litt om i dag, det er dividendemodellen. Og så skal dere bruke den dividendemodellen som et supplement til kappen. Så KPM er selvfølgelig basis. Og så skal vi se om det kunne tenke seg å gi tilsvarende like resultater. Selv om det nødvendigvis ikke gjør det. For det er ganske store forskjeller. For dette her er ikke lenger en normativ modell. Dette er en deskriptiv modell. Bare vise hva som skjer. Så først forutsetningene. Aksjekursen forutsettes på ene og alene bestemt av forventet nivå på dividenden og systematisk risiko knyttet til den fremtidige utbytteflyten fra selskapet. Nå må dere igjen merke at det er ikke alle selskaper som leverer utbytte i hele tatt. Apple er enig. En annen selskap som vi er kjent med som leverer utbytte, det er bankene i Norge. De leverer utbytte. Store utbytte. Og derfor så vil dere se en sånn klientelleffekt inn mot aksjer som leverer utbytte og de som ikke gjør det. Så, og de vet veldig godt at de synes at aksjen er interessant fordi de deler ut utbytte. Klientelleffekt. Men det er greit. Vi går ikke nærmere inn på det. Så det vi går inn med notasjon, markedsverdi, total markedsverdi, det er en enkel sammenheng. Selvfølgelig er P ganger antall aksjer VE. Som er dividende, utbytte, akkurat det samme. Og da kan jeg lett sette opp disse formlene. Og da legger vi merke til at det går over til perpetuities. Evighetsformler. Og det er en klassisk løsning som vi har innenfor økonomi, fordi vi antar at selskaper er evigvarende. Så dette er ikke galt. Dette er smart. Og det blir enkelt. Dere ser nå den enkle sammensetningen på VE og PE. Altså VE, det er den totale dividenden delt på renten. Mens for enkelte aksjer er PE. Så det er egentlig bare å ta VE og dele på antall aksjer. Så har du PE. Nå er noen problemstillinger med notasjonen her nå. Greit. Så må dere merke dere følgende. Dette er prosessen rundt hvordan vi tenker oss verdisettingen i en dividende utbetalende bedrift. Og det er viktig å se hvordan den fungerer. For det vi antar at hvis vi da har en dividende utbetaling på 10 kroner i evig fremtid, og aksjonærene krever en forventet avkastning på 10%, så må dere passe dere på hva som er kum, altså kumulativ dividends, og uten ex-dividend. Da begynner vi ofte slik at P1 oppgis langt den ene aksen, og tid utover på den andre. Så starter vi med pris på 100,
Og så stiger han inntil dividenden utbetales til 110. For når den utbetales, så faller han tilbake igjen til 100. Og så begynner han å bygge opp igjen neste år. Opp til 110, og så kommer dividendutbetalingen. Bang, tilbake igjen. Så dividende, hva betyr det? Jo, dividenden medfører rett og slett en verdiforringelse av aksjeprisen. Så hvis du betaler ut utbytte, så er det samme som at du gir fra deg så og så mange kroner også i aksjeprisen. Så det er ren cash til aksjonæren. Derfor så har du ikke den formelen som han er, ikke sant? PT minus PT minus 1 pluss div T. Så deler du på PT minus 1. Derfor så vil den se slik ut som det her utenom. Og dermed så har vi to begreper. En som heter inklusiv dividende, cum dividend. Den ligger på 110 her, inklusiv altså dividenden. Mens de 100 er ex-dividend. Og ved hvert fall, hver sånn bom ned igjen, så er det ikke ex-dividend date. Datoen for utbetaling av dividende. Ex-dividend date. Første dag med handel etter at utbetalingen har funnet sted. Nå ser dere fallet. Eksempel i dette tilfellet med dividende på 22 kroner. En pris før på 179 kom dividend. Og vi får en utbetaling på 22, så vil dere se at vi får her en pris på egenkapital. På enkeltaksjen. Etter at dividenden er utbetalt på 157. Nå må du gjerne empirisk teste om dette holder. Og her er mange slike analyser. Det kommer spesielt fra Handelshøyskolen i Bergen. Der jeg studerer egentlig om den dividenden har den effekten som jeg gjenspeiler her. Og der må dere også gjerne sjekke om dividenden faktisk medfører det fallet. Nå viser det seg kanskje empirisk sett at det fallet blir ikke så dramatisk som dividenden skulle tilsi. Så det er veldig svårt at det vil levere ut dividende. Fordi summen blir større. Men det er en annen fortelling egentlig. Så vi går bare videre her. Kjenner vi til det. Så antar vi vekst. Og dere husker tilbake hva vi gjort før med vekst. Husker det på inntektsstrømmene våre. Og det er akkurat det samme som skjer her med vekst. Og det vi gjør først med PE, det er at vi har en dividendutbetaling i år 1. Og så 1 pluss K på egenkapitalen. Altså kapitalkostnadsavkastningen til egenkapitalen. Så neste år så får jeg en vekst på 1 pluss G. Året etterpå så var 1 pluss G i andre. Og så går han utover. Prikk, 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 prikk. Sant? I evig tid. Hva blir det her da? Med vekst. Ja, det vi pleier å skrive først, det er at det står D1 over KE. Men legg merke til hvordan veksten kommer. I stedet for avskrivningen som vi får pluss avskrivning, så får vi minus veksten G. Legger dere merke til da at KE blir mindre og mindre. Det som er under brøkstreken blir mindre og mindre. Med andre ord, det som er over brøkstreken, eller resultatet, blir større. Så vekst er viktig. Så har jeg også sagt at vi kan skrive det som ute til høyre, eller ute til ute til høyre for dere. Jeg blir høyre for dere. D0, 1 pluss G, er det samme som D1. Nå har vi det på også på plass. Eksempel. Med 70 pris. Og nylig utbetalt. Nylig utbetalt. Hva betyr det? Ex-dividend. Da er han ex-dividend. Og det er den vi bruker. Altid å beregne med. Må aldri bruke cum-dividend-priser. Så nå har vi nylig utbetalt. I hverandre så er prisen riktig. Prisen på egenkapital er 70. Og vi kan da finne KE. Ja, KE finner vi enkelt. Det er jo bare å ta og snu den ligningen litt. Husker dere hva som står under? Her står det såpass enkelt at PE
Alec, det är en. Och en, K minus G. Pass på den K skrivs riktigt också. Så gånger vi av med K minus G och får på E K minus G där. Alec, det är en. Okej, okay. Alla är med så långt. Så lägger du också märke till att när jag har K minus G här, som är gånger PE med K minus PE gånger G, Alec, det är en. Då måste jag få ut den här K här. Hur lätt får jag det? Ja, den står där. Bara visa det till okej. I huvudsak så vill jag, hvis du ikke lar den stå, skal du ikke snu den der. Husk at han bruker KE da, for meg. Og da må du igjen flytte den over, P-en her. Så kan du godt skrive her oppe at PE ganger K er like D1 pluss PE ganger G. Er vi inne så langt? Trenger jeg vise mer? Nei. Poenget er at jeg finner K. Og det var akkurat det KM gir oss. Den gir oss også K. Så. Forventet avkastning. Så dividendemodellen kan du faktisk snu tilsvarende det samme som jeg finner i kapitalverdimodellen. Men det eneste jeg trenger å vite altså, det pris per aksje og dividenden som jeg kan forvente fremover. Og så må jeg ha en vurdering av vekst. La oss se hvordan vi kan gjennomføre dette her i praksis. Vi har to teknikker. Vi kan bruke gjennomsnittet av tidlig årsdividendutbetalinger, eller tilsvarende det Myron Gordon brukte, som brukte en matematisk formel, eller en matematisk uttrykk, for å komme frem til dividend. For da kan du se på forholdet mellom det du holder tilbake når det du utbetaler. Så hvis vi ser 1, så kan vi enkeltvis sette opp dividende per aksje fra T til T minus 4. Og her har vi brukt en geometrisk snitt. Her får vi da 8, 1 pluss G opp her i fjerde, ska vara lik 12, alltså den första 8, den sista 12. Så det är nog egentligen bara att ta 1 plus g upphöjd i fjärde ska vara lik över 12 delt på 8. Lägg då märke till att g är där med lik 1,5 upphöjd i en fjärdedel minus 1. Men det man märker det fjärde rota egentligen. Men det håller och ta den upphöjningen. Det går fint. Og det den beste måten å gjøre det på, og letteste måten. For det kan enhver kalkulator løse for deg. Du må ikke regne med at du skal løse dette for, i hodet, men du må få kalkulatoren til å løse den geometriske der. Mer for dere. Det den enkleste. Den var... tror du må ha en glass vann, ikke? Det hjelper ikke når det ikke er glass her. Ja, ja. Det var den første gjennomsnittet. Den andre er Myron Gordon, den amerikanske økonomen. Det han gjør, det han forsøker utleder en sånn fremtidig vekstrad. Det gikk ikke så bra, det.
Jeg var ikke glass heller. Ta meg litt til. Der løste vi det. Regner med. Det er to stykker, sånn, øker nivå av investeringer og avkastning i investeringen. Man merker dere at vi bruker internrenten. Så merker vi oss da hele tiden at internrenten, en forventer det med at selskapet klarer å opprettholde den avkastningsnivået som det allerede har. Beregningen begynner litt så forsiktig. Årlig vekst i inntekten. Se nå mellom, forskjellen mellom earnings på tidspunkt T og T-1. Og der er da bare en vekst. Og da er den som danner basis for det som skjer. Videre så forutsetter vi følgende. Vi har kun 100% ikke-oppfinansiert bedrift. Kun tilbakeholdte midler. Danner basis for ressurser til investeringer. En konstant andel av nettofortjeneste tilbakeholdt for investeringer. La oss si 20%. 80% utbetales da som utbytte. Og prosjektet finansiert med tilbakeholdte midler, altså det som ikke utbetales som utbytte, gir en konstant avkastning tilsvarende internrenten. Vi definerer da konstant del av årsoverskuddet tilbakeholdt er gjennomsnittlig oppnådd avkastning på investeringer. Gjerne tenk internrenten der. Og veksten er da internrenten gange midler du holder igjen. Og ET er det med det som vi allerede har sett på litt, netto årsoverskudd i år T. Årlig inntektsmønster E1 E2. Legg deg merke til hva som skjer. Du tar først i E1. Hva skjer da i med de pengene du holder tilbake igjen? Jo, du bruker R gange B gange E1. Det er veksten inn i E2. Så fortsetter du sånn. E3 det da blir E2, og så får du R gange B igjen, men det er på E2. Der kan du skrive annerledes som alt fra E1. E1, hvis du ganger det med 1 pluss R gange B to ganger, ja, så får du E3. Ja, men da kan jeg finne EN. Hva finner jeg da? Ja, EN. 1 pluss R gange B opp her i N. Det er en ting jeg må sjekke her, tror jeg. Jeg ser det at litt usikker der, men hvis du ser der, er det mulig at det her skal stå minus 1? Det er, tror jeg dere skal føye til. Altså N minus 1. Eller så går det opp i forhold til E3 da, E1. Så E1 og så ett år mindre. Men det, dette skal ikke være så veldig viktig. Jeg skal bekrefte det overfor dere neste forelesning. Slik at dere får det rett, helt sikkert. Så, husk på intentsmønstret nå. Hvordan den boks? Det er gange B. Foregå nå. Så tar vi dividendemønstret. Den fortsetter slik. Ja, jeg holder tilbake igjen. Hva er det? B. Hva er det? 1 minus B? Ja, det er bare to alternativ. Så det vi har da, det er at vi utbetaler utbytte 1 minus B av inntjeningen. Sånn fortsetter vi hvert år. D2 er lik 1 minus B er 2. Og så 1 minus B, og så 1 pluss R. Legg merke til hva E2 er, og så videre. Og da kan jeg faktisk også føye til at det blir 1 minus B, E1, og så 1 minus R gange B, N minus 1 der. Og der tror jeg også det er tilsvarende. Der er det riktig. Jeg skal også ta N minus 1 i foregående.
Og det då dividenden. Så nå har jeg funnet både EN og DN. Fotskrift. Store N. Da får jeg årlig vekst. Den kjenner vi fra før. Men vi kjenner jo alle uttrykkene. Vi vet at ET minus ET minus 1 over ET minus 1. La oss ta da den første. Det år 2 først. Da legger vi ikke merke til også at E2 er E1, 1 pluss R gange B minus E1 over E1. Det akkurat samme som å skrive ET. Du kan godt skrive da, i dette tilfellet, så jeg skifter ut T-en med tallet 2. Sant? Og så gjør jeg bare sånn videre, så bare kutter jeg. Hva har jeg veksten min? R gange B. Alt annet er vekk. Uansett om jeg bruker T, om jeg bruker 3, om jeg bruker 5, om jeg bruker 10 år, akkurat det samme. Det er bare forsvinner. Og alt blir stedet tilbake igjen med årlig vekst, R gange B. Hva R? Internrenten. B er det du holder tilbake. Da vet du at B er rett og slett en faktor til internrenten. Ikke sant? Stor andel du har tilbake. Årlig vekst i dividenden kan vi da finne slik som det. Allerede funnet E. Vi har funnet dividenden. Ja, men det er jo akkurat det samme. Verdien av aksjene blir der med D0, eller P1 hvis du vil bruke den, er da D0, 1 pluss veksten, R ganger B. Delt på KE minus G. Og hva er G? R ganger B. Eller, hvis du vil, se på hele tall, ikke bare på en aksje. Se på hele verdien. Er veksten lik null? Da er vi tilbake igjen til enkelt sammensett at K, bare når jeg skriver litt med rødt her, K er lik såpass enkelt uttrykk som D0 over PE. Da er veksten lik null. R gange B er lik null. Men den kjenner vi. Så det vil si at hvis du har en utbytte på 10 kroner, og prisen din på er 100, 10% kapitalkosten. Så kan vi se at hvis den er større enn 0, da begynner den RB-en å vokse. Ja, da får jeg tilbake igjen. Nå må jeg endre lite grann uttrykket her. Da får jeg D0. Så 1 pluss R gange B over PE. Hva jeg må huske på? Ja, du får en G her bak her. Eller R gange B, hvis du vil. Så hvis jeg da har en 10 og veksten er på 10%, så får jeg i dette tilfellet 1,1, så hadde jeg 100, og så får jeg pluss 0,1 da. Så her får jeg 11 delt på 100 pluss 0,1. Ja, dere ser selv at den blir faktisk 0,11 pluss 0,1 er 0,21 som kapitalkostnaden skal. Det er en ganske stor endring. Bare pass på disse her. Jeg tror jeg har et eksempel som står på neste side. Før jeg gjør det, så går jeg innom en liten sånn stygg faktor, så sier jeg at her kan vi endelig vekst. Men glem det. Den er litt for komplisert. Slik at du får det i korte perioder. Men da har jeg sagt at du kan vokse frem til år N, og så får du en annen vekstfaktor etter det. Bruk det hvis dere har bruk for det på en annen sammenheng. Men jeg forholder meg kun til evighetsformlene. Jeg tror kanskje at vi hadde her,
så hadde vi den, og her har jeg vist også et lite eksempel på PE, hvis du har sånn begrenset vekst, varierende vekst. Men her har vi da den formelen som jeg vil benytte meg av. Det er da kontinuerlig med det forholdene her som står der, men da har jeg PE, og så har jeg netto utbetalt dividende på 10 kroner, og jeg får 20% avkastningskrav. Så merker dere da at her er denne modellen her kan det godt sammenligne med KPM. Men da må dere huske på at KPM sier følgende at K er like en risikofri rente pluss forventningen til markedet er M minus RF, som da setter en parentes rundt, ganget med en risikofaktor som ligger der. Hvordan vil da dere tolke den P-en da? Husk på at den er priset med risiko, slik at dere implicit får risikojustering gjennom kursen i selskapet. Implicit. Slik at dere får også en riktig vurdering av risiko. For det markedet har innebygd risiko i seg. Denne modellen blir ofte då sammensett at vi ser den sammen med KPM og blir ofte sammenlignet og sammenkjørt samtidig, slik at det blir testet samtidig. Så passer det å ta en liten pause. Skal vi se litt på en liten kort oppgave som har knyttet seg til den her. Bare vær bevisst på at det er en del forutsetninger som ligger bak her. Bare pass på at de skiller seg litt mellom dividendemodellen, DVM, og KPM. Husk på at forskjellene står her, og det jeg vil begynne med i neste time, det er å ta et lite eksempel. Da bruker jeg begge deler. Det er som å skyte fra hofta her.